Jeg tror hvis Westworld bare hadde vært en lang sånn gate med parkerte biler, og det hadde vært masse sånn parkeringsvakter rundt omkring, da hadde jeg ploffa ned hver eneste. Parkeringsvakt world. Ja. Hvor fett hadde ikke det vært? Hello sir, would you like a drink? Get the fuck out of here! Takk. Velkommen til søndagsfrokost. Hva ser du på det her nå? Nå begynner ting å rulle her. Se da. Bare følg med. Ser du? Se rundt deg. Ser du alt? Har vi nytt? Ja, men se da. Now that's what I call sponsored content. Vi har fått lov til å gjøre et samarbeid med HBO Nordic. Vi har fått lov til det. Vi har mast på de i ukesvis om å anerkjenne oss. De sier, ja, kanskje, ah, greit, da sa de. Okay. Men greit, så det er ikke sånn at de trenger å kontrollere hva vi sier og shit. Nei. Så jeg kan si hva jeg vil om det. Har dere sett filmen Westworld som serien er basert på? Nei, fordi, ok, hør nå. Er det den med Snoop Dogg og Kevin Hart på det flyet? Tenk på Soul Plane. Ja, det var det, ja. West Coast Plane. Når jeg hørte så mye hype om Westworld, jeg er alltid verdens strengeste til å se alt av serier. Jeg har fortsatt ikke sett 20 av de mest populære seriene som har vært ute. Ja. Men når jeg hørte så mye hype, så søkte jeg Westworld, og da var det første jeg så var filmen. Ja. Men filmen er jo classic, og den handler jo stort sett om det samme, hvor rike folk reiser til en sånn konstruert feriekoloni. Mm. Men i filmen så er det tre forskjellige verdener man kan reise til. Man kan reise til ancient. Ja, du kan enten dra til liksom gamle romertida, tror jeg. Oh. Så er det Middle Ages med ridder og sånt. Og så er det Westworld. Så det her vil si at sesong 2 av Westworld blir i en annen sjuk... Det kan være det. Men det er en ganske interessant fan-teori om Westworld denne sesongen her. At det som skjer, egentlig skjer i to forskjellige timelines. Har dere fått med dere det? Nei! Han grimme fyren. Ja, han Ed Harris sin karakter. Han er den grimme fyren. Han er egentlig William. Han derre... Billy! Hey, Billy! Han som er så syk pussy. Han er egentlig han, så at det er liksom... Det er en fan-teori. Stopp. Kødder du? Nei, men altså vi vet ikke, for det er greia med Jonathan Nolan, han som har skrevet serien. Ja. Det er jo broren til Christopher Nolan. Du vet aldri helt hvor han skal dra det. Det er en sannsynlighet for at alle de forskjellige historiene vi ser, som ikke er connecta, selv om de kanskje virkelig connecta, men egentlig foregår i forskjellige tider. Alle knyttet sammen. Ja, ikke sant? Fordi Dolores har jo, hun kunne bare holdt på med det der 1000 ganger, selv om hun møter... Det er jo Groundhog Day, hele greia er jo liksom bare, det er jo den samme dagen som skjer om og om og om og om igjen. Sant. Og så er det forskjellige utfall. Sant. Vi har råd til å legge på animasjon her? Nei, ikke. Okay. Nei, ikke noe lenger. Okay. Det er litt gøy med de der låtene på pianoet, når det kommer 90-talls, ja, og masse 90-talls låter, altså. Hæ? I baren. Ja, det vet jeg. Der spiller liksom Radiohead og Soundgarden og... Det har jeg ikke tenkt over. Ja, det er fordi du ikke kan noe annet om hvit musikk. Nå prøvde du å være morsom og sånn. Nei, men det er bare droppe facts. Du kan ingenting om hvit musikk. Det er veldig hvit musikk. Ja, det er sant det. Jeg vil sci-fi nerde litt, det. Jeg kan ingenting om sci-fi, men det jeg skulle si tidligere om akkurat det greiene der, at når serier får så mye hype, så får jeg automatisk et sånn intenst hat for den serien. Men med Westworld så var jeg jævlig tidlig ute. Da tenkte jeg sånn, oi, nå er den ute, nå skal jeg se den før jeg begynner å hate det. Og så så jeg det, og så digger jeg det, og så var jeg kjempelei meg, fordi jeg måtte vente en uke, et par ganger, ikke bare kunne binge det. Her en kveld så satt jeg og egentlig skulle jobbe, men ender opp med å prokrastinere, og så ender jeg jeg støtter over et klipp fra Elon Musk, som prater om simulert virkelighet. Det er han mener på, og fact-check me nå. Det han mente på, det var sånn 1 av 1 milliard sjanse for at vi ikke var simulerte mennesker. Det ikke var simulerte. Ja, 1 av 1 milliard. Men han har betalt forskere for å forske på om vi er i en simulert virkelighet eller ikke. Nettopp, det er det jeg sier. Så Westworld, det er det jeg mener, derfor jeg ble så jævlig opphengt i Westworld. Hva for at du andre... Det der kan være oss, nå. Det kan være du som har skutt meg bak i brygget nå, rett utenfor, og så bare, utskyld, så våkner jeg opp, og så må jeg komme på jobb igjen. Og så blir jeg skutt igjen for her. Ja, fordi i teorien så ville du hatt minnene, for du har minnene programmert, sant? Men nå som du sa det sånn, så ble det, det freaker meg mer ut. Jeg tenker jo sånn, nei, men jeg husker jo shit, derfor er ikke jeg en robot. Hvis jeg finner ut at jeg er datasimulasjon, simulert. Jeg har faen blitt sur på han duden som... There's a glitch. Jeg har vært sånn, du hadde muligheten til å gjøre hva du ville med meg. Og så gjorde du det her. Og så gjorde han det.
Jeg var han der fyren som lå mellom to andre roboter og fikk fjeset mitt skosja inn sånn. Og så når jeg kom der så var jeg sånn, ah, våkna opp. Oh, bad. Oh, bad. Men det er spørsmålet jeg stiller, er hva er det som gjør oss til mennesker? Og det er det samme Westworlder, hva er det som egentlig gjør oss til mennesker? Hvor går forskjellen mellom en avansert robot som har menneskelige følelser og samvittighet og faktisk drømmer og har minner? Hva er det som skiller de fra oss, bortsett fra på en måte innvollene våre? Hvis vi klarer å lage noe som er så menneskelignende nå som de robotene de har klart å lage i Japan og Tyskland, som ser helt ut som mennesker, men på en måte har små finesser som gjør at vi ikke at vi skjønner at de ikke er det da. Det er noe man kaller the uncanny valley, at de liksom er 98% like. Og når de er det, da er de litt skumle, for de er litt for like. Hvis vi simulerer noen, så kan vi aldri for sikkerhet si at det er ingen som har simulert oss. Ja, ja, det er akkurat det. Der sa du det! Ja. Galvan, du er ikke så dum! Jeg får litt vondt i hodet når jeg tenker på det. Jeg tror det er episode 3, jeg husker ikke helt, når Anthony Hopkins, når det er en eller annen sånne fyr som står og fikser på en robot, og så har han tildekt roboten et pledd, og så kommer Anthony Hopkins og blir dritforbannet, drar av pleddet, bare sånn, it's not human, it's not human. Hvorfor tror du de må sitte sånn naken? Er det fordi at det er liksom sånn, er det for å understreke at vi distanserer oss såpass fra dem som ekte? Du dehumaniserer dem. Man må huske å dehumanisere dem for å ikke bli påvirket. Nettopp. Hvor mye skal til for at en robot som egentlig bare sånn, skal du ha kaffe i dag? Går fra derifra, som jeg ikke har empati for det hele tatt, frem til jeg tenker sånn, jeg vil ikke ha skadet den for en femmer. Nei. Du kan på en måte teide et ansikt på en ballong og stikke en nål gjennom. Wilson! Og jeg kommer på vondt i hjertet. Tror du det? Ja, ja. Altså, det, ja, du bør leie deg nå, Wilson. Å ja, Wilson er et av de beste eksemplene der. Ja. Så det er ganske fett med Westworld. Den tar opp det, men den tar opp flere ting. Den tar opp det der, ok, hvordan reagerer mennesker, eller hvordan oppfører mennesker seg i en verden hvor det ikke er noen konsekvenser? Hvor alt kommer til å bli resatt hver dag. Da gjør du det selvfølgelig som alle gjør. Ja. Bang, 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 bang. Du som er gift, hvis du hadde dratt i den parken, ja. Hadde du banget? Hadde du telt? Om det teller? Nei, ja, det er utroskap som faen. Er det virkelig det? Ja, ja, ja. Hvis du om hadde... der. Jo, jo. Altså, det er jo en sykt avansert flashlight, men det er en flashlight med en sjel. Hadde du blitt... Nei, det er ikke så mye sjel. Jeg vet ikke. Ja, ok, men hadde du... Ok, det er fucka spørsmål. Hadde du drept en dude, tror du, hvis du ikke hadde noen konsekvenser? Ja. Ja, men, wow, men det jeg hadde gjort, jeg tenker det hadde vært jævlig fett, og bare for å sjekke hvor langt man kan dra det, bare ta en av robotene og så bæsje i munnen til roboten, og så møter du en dagen etter. Han vet ikke en dritt om det som skjedde, men du er så klar over hva som skjedde dagen etter. Ja, jeg kan bæsje i munnen hans i gang. $60,000 de sier det koster i serien. Ja, ja. Så har betalt $60,000 for drit i kjeften. Jeg tror du kan gjøre det for bare et par $10 for en eller annen du som er, trenger det virkelig. Definitivt. Du kan få det så sykt mye billigere. Galvan, du som kjenner det området, hva er gatapris for en turd i kjeften? Det er til tider jeg trenger de pengene. $60,000, jeg hadde gjort det for 5000 kroner, jeg, bro. Men jeg hadde ikke dratt på Westworld med noen av dere, fordi jeg tenker sånn her, du går inn der, og så kommer du ut herifra, og du klarer ikke å se noen av vennene dine øye, for de har gjort de mest horrible tingene ever. Og du bare, ingen er venner. Det er ikke bare som å dra på en fucka tur til liksom Amsterdam, der den ene duden gikk inn på et rom han vi ikke hadde lyst til. Det er bare sånn, nei, han duden der drepte 5 stykk, han andre der var inne på rommet der. Han er bæsja i kjeften på en rom. For eksempel Anthony Hopkins. Ja. Greia er at når du ser en jævlig fet serie, og så ser du en fyr som du har sett i en film, som du aldri klarer å løse i deg fra, skjønner du hva jeg mener? Sånn, han er Hannibal Lecter, han. Han er Hannibal, men det er ikke Anthony Hopkins her. Han gjør rollen sin så bra, du glemmer alt annet han har gjort. Hvem hadde det vært, hvis du hadde vært en karakter? Hvem ville du vært? Mm. Hvem hadde du hadde vært? Får du si han Billy eller noe sånn piss nå? Nei, ikke Billy. Hvem da? Billy er jo en fin fyr. Du er jo en søppelfyr. Ja, ja. Du er seriøst søppel. Han er svogeren til Billy. Du hadde vært svogeren til Billy. Du har liksom backstabbing tendencies. Ja, du hadde backstabbing og dritt ut av folk. Ja, definitivt. Jeg vil være han ene fyren alle går på når de går på Westworld. Han trekker pistolen. Han er i starten. Han er i starten på hver jævla. Han bare går på alle. Du har fyren som basically bare liksom flyr opp i trynet bare. Ja. Og sier sånn, what's up? Jeg tror det du sier da, siden du sier liksom sånn at i filmen så er det flere epoker. Ja. Jeg tenker i neste sesong håper jeg
At det kommer en helt ny epoke, og da håper jeg Nazi-Tyskland. Ja, eller kalle krigen dritfett. Hvorfor? Hvorfor rett i krigen? Hvis epoken Nazi-Tyskland, da det innenfor å være nazist, du vil være. Nei, hør da. Du drar til Nazi-Tyskland. Berlin, et sånn supernazi-sted, der jeg kan gå inn og prøve å finne Hitler, og bare, eller jeg hadde bare skjønt at jeg ikke var en del av det. Du bare, hva gjør du? Unnskyld, sør, du kan ikke være her. Prøve å drepe Hitler, liksom. Ja. Det der var en ganske fet park, ja. Egentlig. Okay. Hei, Ancient Egypt! Ja, jeg tenkte. Kom inn, første som skjer, bad, de må være en av slavene. Ja, det ikke. Du tar $60,000 for hala, sånn svære steiner. Wow. Bad, du må jo bare dra hjem til kona mi fra Egypt World. Egypt World, altså. Men du, av oss tre, helt ærlig, hvem tror du hadde skutt noen først av oss tre? Meg. Ja. Jeg tror du er, ja. Hvem tror du hadde blitt skutt først? Nei. Ja, selvfølgelig. Av meg, altså. Ja. Og det var du som kjenner meg, ja, ok. Altså. Ok, men jeg tenker sånn, her er de to viktigste tingene i Westworld for folk virker som. Det er å skyte noen, og det er jo det første man tenker på. Ja. Det er, hvis du skal inn i Westworld, så er det liksom sånn, du skal der, ja. Altså, si, hvis, ok, da, la ta noe sykt hypotetisk, du har kjæreste, og hun skal inn i Westworld, sant? Ja. Da tenker jo du, det første du tenker er sånn, kommer du ut og dreper, hva kommer du gjøre først? Dreper noen eller ligger med noen? Tenker du da selvfølgelig, sant? Du tenker ikke sånn, jeg lurer på om du kommer til å ha det hyggelig i den pianoparen. Men altså, skal man ha betalt $60,000 eller hva enn det er da? Ja, jeg hadde drept noen. Jeg tror hvis Westworld bare hadde vært en lang sånn gate med parkerte biler, og det hadde vært masse sånn parkeringsvakter rundt omkring, da hadde jeg plaffa ned hver eneste. Parkeringsvakt world. Ja. Hvor fett hadde ikke det vært? Parkeringsvakt world hadde vært et masse. Det var ingen som hadde gått inn for å drikke noe. Det var bare gått inn og sånt. Hello sir, would you like a drink? Get the fuck out of here. Grunnen for at vi spurte deg, to søndagsfrokost bra med Sandeep, er for at du var den som fikk meg til å begynne å se på Westworld, og du var nerda hardest på Westworld av alle. Ja, kanskje. Du er den eneste som kan linke deg opp til andre serier og filmer. Gi oss en fun fact til. Ok, fun fact. Det er litt vanskelig. Logan, karakteren Logan, han er oppkalt etter filmen Logan's Run, som er en science, veldig bra science. Hvem vet sånne ting? Ja, hvorfor vet du det? Hva har du lest for? Nei, jeg har bare sett masse sci-fi, og det er spesielt liksom mye science fiction fra 70-tallet som de refererer til, ja. Og 80-tallet for så vidt. Det er liksom, har dere hørt om Philip K. Dick? Han skrev veldig mye om dette med simulert virkelighet. De råeste science fiction filmene er gjerne han som har skrevet. Ja, nå her er all infoen om Westworld. Første sesong av Westworld hadde høyere seertall, er mer populært enn første sesong av publikumsfavoritten Game of Thrones og True Detective, faktisk. Visste du det? Nei, jeg visste ikke det. Vær så god. 16. plass på beste ever tv-serie noensinne på IMDb. Seriøst? Fornyet med sesong 2. Ba-ba-ba-boom! Sesong 2! Men de har vel skrevet ferdig, var 5 sesonger allerede. Seriøst? Ja, ja. De har Nolan, ass. Sitt på typewriteren sin. Jeg sier. This is a great movie, sier jeg. Hæ? Ja, han er fra 1940. Han er britisk. Åja, ok. Ja, den sier i Storbritannia. Wow. Men morsom fun fact. To skandinavier i den serien. Ingrid Bolte Verdal. Berdal. Siste bare vet Knudsen fra Skandinavien. Hvilken tidsperiode ville du ha bodd i? Skriv i kommentarfeltet under, eller over, eller hvor nå enn vi er spilt av en. Hvilken tidsperiode er det var flest parkeringsvakter? Wow, fordi folk har lyst til å skyte parkeringsvakter. Ja, det er tysk, ja.